Da er det hvert øyeblikk klart for parseremoni. Jeg sitter sammen med Malin og Nina. Så det blir en ganske spesiell parseremoni, men jeg kan garantere at det kommer til å bli en vanvittig spennende en. Noen kommer til å bli veldig, veldig overrasket i kveld. Og hvert øyeblikk går vi inn i en finaleuke. Og det føles helt sinnssykt. Jeg er så stolt over meg selv. Og med hva vi har fått til her inne. Det er helt utrolig bra. Så det her Jeg gleder meg egentlig bare til å sparke i gang, så får vi se hva som skjer på parseremonien. Men jeg kan garantere at det kommer til å bli dritspennende.